kjører flommarsj her altså. Nå som fotballkarrieren min død, kan jeg endelig få båten min på sjøen. Motoren gikk til helvete i Kragerø, men alt kan repareres. Svirre stikker pølser på en gangs grill. Ikke mer trening, jeg tar det helt chill. Skal jeg få sånn med kroppen som jeg vil, så må jeg opereres. De har en klinikk for meg på Majorstua. De fikser meg så utrolig bra. Du kan stikke og trene noen squats. Jeg skal opereres. Jeg har appelsinhud og rynkefjes, så fyller på med botox i ny og ned. Begynt å miste håret, men samme det, alt kan transplanteres. De har en klinikk for meg på Majorstua. De fikser meg så utrolig bra. Du kan stikke og trene noen squats. Jeg skal opereres. Med styrketrening og intervaller i så mange år. Ja, du ser ut som en helt annen person nå da. Du ligner jo ikke på deg selv lenger. Takk! Det er ikke sunt, men det er digg.